kommer nærmere de folk kan være her da. Trenger ikke seks på deg. Han drar den utover. Det det han gjør. Han drar den brennende båten utover. Såpass. Han har 60 hester, han gjør det gilden. Det går unna. Det går unna. Det går unna. Det tenker jeg går jævlig unna. Ja, men det der var sjukt. Ja, det var vilt. Jeg vet ikke da, hvis det en trykkbål eller et eller annet med gass i da. Ja, sikkert det. Og når den begynner å bli så varm sånn som det nå, så begynner den trykkbål her nå å bli ganske varm. Hvis den eksploderer da, så blir det et skikkelig fyrverker i ordet her. Ja.